Her har vi sjefen selv, Aune Sand. Hallo, Aune. Hei. Det var litt av en utstilling du har rigget deg til med her. Du, det stort å komme hit. Mormor født 35 minutter herfra i Lireid i Valevåg. Så det å komme hit og få et hus. Så nå har vi tatt med de flotteste tingene til Vebjørn fra Roseslottet. Det altså en utstilling med blant annet dette bildet som du ser her. Trautila Frens. Hva symboliserer? Hun den eneste gjenlevende fra den tyske motstandsgruppen, Die Weiße Rose. Ich weiß det. Du fan, eller du med på utstillingen? Jeg må si, jeg kommer tilfeldig fra, jeg har merket en liten tur. Ja. Passerer en av mine største forbilder i kunst. Og grunnen til jeg liker veldig godt kunsten hans, at han og kjæresten, de gjorde noe veldig unikt. De lagde jo mye kunst sammen, og bildene er med sjel. Og det imponerer meg med kunsten til Vebjørn. Ja. At det er liksom ikke bare abstrakt bilder. Mm. Det er lagt fra noe som heter en sjel, føler jeg da, når jeg ser bildene til Vebjørn. Det var jo kjempeflott ord. Ja. Jeg bare forslår det fast da, for folk som tror at du maler noe her. Det er bare broderen Vebjørn og Marianne, samboeren din. Det er mange som tror at jeg maler. Jeg er på en måte den handelsreisen jeg tar med bildene rundt for å vise. Blant annet da Traute, som den eneste gjenlevende fra den tyske motstandsgruppen. Den hvite rose, som har gitt navnet til Roseslottet. Okay. Jeg kan vise opp her. Det var alskens typer bilder her. Søster Anna. Søster Anna den første som så flyene komme da de bombet Guernica 26. april 1937. Et viktig bilde i Roseslottet. Her borte har vi Elinor, 5 år gammel, blir hentet i Rosenborggata på Majorstua, fraktet med Donau ned til til Stettin i Polen, og 12. desember 1942 blir Elinor drept fordi hun var jøde. Ja. Så det er hentet på Roseslottet, som ble kåret av Time Magazine i sommer til One of the Greatest Places on Earth, et av 100 steder i verden, så det er vi veldig stolte av. Skal vi gå inn og se hva du har inne? Her har vi stilt ut bildene. Vi har stilt ut bildene ute. Tåler de regnen altså? Disse tåler vestlandsvær, så de kan stå ute. Så jeg synes det er veldig morsomt å ha satt opp de fineste bildene, blant annet dette her. Vebjørns isprinsesse, den var malt på i 8 år. 8 år, du? 8 år. Jeg har ikke klart om jeg hadde holdt på i 20. Her har vi det Vebjørn sier mitt beste bilde. Det har han sagt 2 ganger i sitt liv, og dette da askesøvn, bombingen av Guernica, oppstandelsen. Så det han veldig stolt av. Her har vi min kjære Marianne, de flotteste pastellene som hun har laget. De har akkurat kommet fra New York, galleriet New York. Samboer Marianne Auli. Marianne Auli, som har laget en serie som heter De utstøttes triumf. Optimisten Seierstans. Det alle de i samfunnet som står utenfor, men som de sterkeste. Her har vi en ung tysk soldat ved navn Josef Scholz, som nektet å henrette noen unge gutter i en tidligere by i Jugoslavia, og ble skutt selv. Og det handler om at vi har alle et valg i livet, om å ta det riktige valget. Når det gjelder priser og sånt her, hva det fra og til? Det fra liksom? Noen tusenlapper og opp til en ny bil. Ja. Men det faller ikke like fort i verdi da. Ja, jeg hørte 1,2 millioner. 1,2, ja. Her har vi den ukjente soldat. Et viktig bilde fra Roseslottet, som står på toppen av Oslos tak, og som skal stå i 3 år til, har vi akkurat nå fått med oss. Alle de som forsvant, de som ikke kom tilbake. Fantastisk. Her skal du stå en ukes tid, var det så? Her står vi hver dag mellom 11 og 7 på kvelden og tar imot og forteller om Vebjørn sin kunst, og Marianne og vår kjære far som har laget disse nydelige bildene her. Det var dette vi vokste opp med, og med de fargene så har vi reist rundt hele livet for å fortelle dette fantastiske vi har i vårt land, at alle har likeverd, alle er like for loven. Jeg føler jo at du er på sånn evig turné. Får vi se deg mer på TV forresten? Siste gang jeg så deg, så var det du og Alex som var på tur. Ja. Du, hvis jeg får lov av Marianne, det tar jo mye tid vekk fra familien.
Og jeg har jo små barn, så, men det er kjempegøy å lage TV. Kjempegøy. Hvordan har du forresten gått med deg etter den der stygge episoden på båten og den der kanonen og gikk av? Ja, du, det, jeg var veldig heldig, for jeg hadde på meg lærebukser, og så hadde jeg på meg ull innerst, for det brenner ikke. Og så hadde jeg på meg et pannebånd, og så hadde jeg mye skjegg. Så jeg fikk første og andre grad i ansiktet, men det forsvinner etter 7 dager. Så jeg var veldig heldig. Men hvis du hadde kanonangst fra før, så ble man ikke mindre etter denne episoden. Nei, nei, man skal være forsiktig her i livet, fordi man vet aldri. Så man skal nyte hver eneste dag, og hvert eneste kyss, og hver eneste klem, og hver eneste solnedgang. Jeg har vel inntrykk av at det er du ganske god til. Ja, ja, ja. Lykke til med utstillingen. Tusen takk.